Hei! Jeg heter Robert, jeg er formann i Hornmusikken. Som dere ser, jeg er han Harald. Jeg er dirigenten min i siste 30 år. Jeg synes du tog hardt i. Ja, ja, kanskje 30, ja. Har du vært med i 30 år? Ja, jeg begynner jo nærme... Ja, jeg er borti 30 år, ja. Kan hende at du har rett, ja. I alle fall, nå er vi på tur inn i en ny sesong. Vi starter øvelsene den 25. neste søndag klokka 17 på Samfunnshuset. Stemmer det. Og det er bare å møte opp. Jeg er sikker på at det er mange som er flyttet til bygda som har spillet i korps en annen plass. Og det er kanskje bare et lite puff som skal til for at de skal møte oss. Varnes og Rolmusikk. Ja. Som sagt, vi er litt dårlig bemannet for tiden, og vi ser gjerne at vi får nye og gamle tidligere medlemmer til å komme på øvelsene. Ja, vi har jo en god stamme, det har vi. Men for å få den skikkelige sveisen, så skulle vi gjerne være noen slukker til, ja. Ja. Og akkurat i det vi sa det om de gode gamle, så forsvann fotografen ut til høyre der. Men han om det. Ja, han er en av de som vi håper på skal greie, eller ikke skal greie, han har faktisk hørt løvet at han skal mønster. Ja, det står på rulletekten etterpå hvem det var vi snakket om. Ja, nok om det. Hvis at det er folk som har spillet og har vært borte fra det her i stunden, så er vi behjelpelige med et notekurs, eller oppfriskningskurs, eller eventuelt det som må til for å få folk på banen igjen. Ja, det viser det at det er folk som har holdt opp i 3-4-5 år, og ja, med litt veiledning, så i løpet av 14 dag, så er de kommet lenger enn så de noen gang før har vært. Ta en Asbjørn for eksempel, han var borte i 10... Han var faktisk vekk i 15 år. 15 år, ja. Han spiller som han aldri har gjort. Ja. Ja, hva vi skal telle med utover høsten? Det første som... programmet vi skal være med på, det er jo kulturdagene, og det er jo kirkekonserten, og det er jo musikk som egner seg å spille seg opp når man ikke tar det instrument på en stund. Det er lange toner, og det er det som skal gi god tone. Akkurat. Ja, det er ikke bare lange toner i kirkemusikk. Du er... Nei, ikke det, men... Og i forbindelse med kulturdagene så blir det da et seminar med litt lettere musikk, kanskje. Eller, ja. Det var det ikke fastlagt egentlig, men... Nei, men vi tar sikte på litt musikk med fart og fræs. Ja. Og da er det bare det å ønske folk hjertelig velkommen. Ta kontakt. Møte opp. Instrument, ja, det har vi bra. Men om at noen har instrument selv, så er det jo kjempebra det også. Ja. Vel, vel. Vel møtt. 1, 2, 3, 4. Dam, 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 dam. Kutt!